Norges største borettslag. I figuren til venstre så ser vi at det er delt opp i felter. Det har nok med utbyggingsperioden å gjøre. Felt A, B, C, D. Og vi ser det i gul pil som viser høyblokka på Risvollan for de som er kjent ved området. Der kommer fjernvarmen inn, og der er det hovedsentralen som kalles for S1. Fra denne hovedsentralen så forsynes det en del næringsarealer knyttet til høyblokka. Det er ikke så mye av energien som går dit, det er 5% av den totale energien. Og så går det tre hovedsløyfer ut, som forsyner disse 3, 4, 5, 6, 7, 8 feltene. Ute i disse 8 feltene er det totalt 20 undersentraler, og bak disse undersentralene igjen så finnes det i sum 1030 leiligheter. Disse leilighetene rommer da 108.800 kvadratmeter oppvarmet boligareal som kommer ifra fjernvarmen. I tillegg til oppvarmet areal så er det da også tappevannsystem i det her fra fjernvarmen og via sentralvarmen. I bildet til høyre ser vi et geografisk utsnitt fra EØS-en. Her kan de gå inn og se på energimålerne som er enten vannbåren varme, og det er også tatt med all elektrisk energimålere fra NTE er tatt med. Så her summeres opp en totalt energiforbruk. Vi ser her det totale energiforbruket gjennom 2018, måned for måned, så vi ser hvordan det fordeler seg gjennom året. I figuren oppe til venstre ser vi den som er rammet inn i rødt. Det her er fra EØS-en. Det er da energien som kommer inn fra fjernvarmen og går via varmeveksleren i hovedsentralen. Alle de som er rammet inn i gult er da næringsaktiviteten i høyblokka, og de tre som er rammet inn i blått er da energimålere på de tre hovedsløyfene. For 2018 så er da det totale årsforbruket på fjernvarme 6,8 GWh. Kostnaden til sirkulasjonsenergi, det pumpearbeid, har vi fått oppgitt til 1 million, sånn ca. 1 million kilowattimer, den kroner kilowattimen. Andelen av denne energien som går til leilighetene er 95%. Arealet var vi inne på, 108.800 kvadratmeter, og det betyr da et energiforbruk på vannbåren varme på 156 kilowattimer per kvadrat per år. Det er jo høyt i seg selv. Når vi da legger til den elektriske energien som brukes i leiligheter til alt mulig annet enn oppvarming og tappevann, så kommer vi til et energiforbruk per leilighet eller per kvadrat på 216 kWh per kvadrat per år, og det er jo som et dårlig industribygge i dag. Total kostnad for vannbåren varme på 16 millioner, det er inklusiv sirkulasjonsenergien, og total kostnad på energi på hele Risvollan borettslag er sånn ca. 24 000. Vi har jo ikke nøyaktig energiforbruk i hver leilighet, så det energiforbruket i leilighetene er et estimat. Det er jo mange flere energileverandører enn NTE, så vi har ikke de i detalj. Da skal vi se på energitap i hovedsløyfene. I figuren til venstre, A, der har vi varmevekselen på S1, og vi har disse tre hovedsløyfene som går ned. Ute til høyre i figur A ser vi at det går til næringsarealer. I en typisk undersentral, den jeg nevnte først, US1.1, der deles rørene og distribusjonsnettet over i oppvarming og i tappevarm. Og slik gjøres det i hver undersentral utover. Nå går vi til figur B. En slik undersentral, den deles igjen opp i flere blokker. For Blakeløyhøgda 2, som vi skal komme tilbake til flere ganger i presentasjonen her, så er undersentralen ligger i Blakeløyhøgda 2, og så fordeles det til Blakeløyhøgda 4, 6, 8, 10. Og i hver blokk så fordeles det til leilighet, og denne Blakeløyhøgda 2 er kanskje det mest ryddige av alle blokkene på Risvollan, og der er det da altså skal du måle energien til hver leilighet, så må du inn med 4 energimålere. Og det er ganske mye, fordi at det er ganske spredt og distribuert det her systemet.
Vi har da målere på S1, det som kommer inn til Risvolla borettslag, og vi har målere på det som går ut i sløyfene, plassert i S1. Og så har vi energimålere ute i undersentralen. Og når vi summerer opp disse, for de sløyfene som har måler nummer 11, måler nummer 9 og måler nummer 10, så kan vi se at det tapes 10% av den energien som går ut av hovedsentralen, tapes på veien ned til undersentralen. Det er rødstrekk, det her er det eksakte tall, det er målte tall. Og disse rødstrekkene er de strekkene som har de beste forutsetningene til å bevare energien. Det er store volymer i store dimensjoner på rørene. Det er veldig god isolasjon rundt, og de er gravne, slik at det ikke er åpent og luftkjøling, og de er ikke murt i betong, sånn som det vil være i det distribusjonsnettet fra undersentralen og ut. Det er langt færre løpemeter enn det er i blokkene totalt, sånn at det er strekket fra, hvis vi ser på figure A, strekket fra S1 og ned til US 1.1, for hver av de tre sløyfene. Fra undersentralen og ut i byggene er det ikke målere. Det er ikke mulig å måle energien, fordi at rørsystemene er, der er det virkelig spagetti. Det kan være trekt fra badet på en leilighet og på tvers over til badet på neste leilighet. I neste leilighet så kan det være trekt fra forsyningen på kjøkkenet opp til badet. Og da må du måle på hvert eneste punkt, hvert tappevannspunkt, og hver radiator og hver gulvvarmesløyfe. Så det vil være ekstremt mange målere med vannbåren varme, så det er ikke kostnadsmessig mulig. Det er mulig fysisk, men det vil være en formidabel kost. Så vil vi peke på et spesielt problem som er knyttet til kun tappevannsproblematikken. På sommertid så er det ikke behov for oppvarming i byggene. Det er ikke et reelt varmebehov, men det er et behov for varmt tappevann. Da må det likevel holdes veldig høy temperatur via S1, der er temperaturen 90 grader, og via disse fordelingssløyfene, der ligger temperaturen har falt til 70-80 grader ut. Det er ikke et oppvarmingsbehov, sånn at det bare tapper vann. Der på oppvarmingskursene går likevel, så radiatorene står åpne, og oppvarminga og radiatorvann, som er da 24 grader, går ut i alle husene. Det er egentlig overskuddsvarme som de fleste bare lufter ut, de får ikke gjort noe med det. Men tappevannskursen da holdes på rundt litt vel 60 grader. Og så vet vi jo igjen at tappevannet tappes ned når du bruker det til kanskje opp til 38 grader. Kanskje du tapper litt varmere vann av og til, men det er egentlig det energibehovet du har bruk for i vannet når det er der. Grunnen til at det må holdes såpass høy temperatur, det er jo selvfølgelig knyttet til salmonella. Og det at du i perioder kanskje trenger å tappe varmt vann. Men det er et formidabelt tap når du må holde et så stort sirkulasjonssystem opp i 90 grader, når du egentlig har behov for 38 grader ut på tappepunktet. Dette tappevannsproblematikken, det gjelder gjennom hele sommeren. Når det blir vinter og kaldt, så må du likevel holde temperaturen oppe på grunn av oppvarmingsbehovet. Så da er ikke det så fremtredende i tapsøye med. Vi ser også at til tross for at det ikke er et oppvarmingsbehov, når vi ser på energibruken en uke da, dette her var uke 34 i 2017, det er i august, det var 17-18 grader ute, så at det var god temperatur, og de fleste hus har ikke et varmebehov inne når det er 17-18-19 grader ute. Men totalt energibruk på H2 denne uka var på 11,3 megawattimer, tappevann 4,53 og oppvarming 6,77. Til tross for at det egentlig ikke er et oppvarmingsbehov. Radiatoren står åpen, vinduene står åpen, alt står over. Hvis vi ser på og prøver å estimere totalt energitap i sentralvarmesystemet, det vil si da fra varmeveksleren til fjernvarmen og distribuert rundt i det systemet her. I hovedsløyfene har vi da vist at det er 10% tap. Det kan vi trygt si at det er to strek under det. Det har vi målt, det vet vi, og vi ser at tapet er det. Så det vil si at 10% av den energien man kjøper
etapt før de kommer til undersentralen, og lenge før de kommer til, til det punktet der du trenger energi. Fra undersentralene og ut i husene, så er det et veldig svært fragmentert rørsystem. Det er tynnere rør med mindre isolering, og i mange sånne bende overganger, altså mangler isolering. De er murt inn i veggene. Betong klistret rundt en god varmleder. Og det er langt, langt flere løpemeter. Så det er, som jeg nevnte tidligere, ikke mulig å måle, men vi kan gjøre et anslag og se hva vi tror, og vi kan beregne tap i små ledninger, og vi tror vi er veldig forsiktige når vi sier at det tapet derifra ut er 50% større enn tapet i de rørene som har de beste forutsetningene. Da er vi oppe i 25% tap. Når energien brukes på det punktet der den er tenkt å bruke. Så har vi et annet element som er knyttet til at i et slikt system der total energiregning fordeles på 1030 leiligheter, så er det ingen kobling mellom faktisk forbruk og den kostnaden du blir ført på. Hvis en person er veldig urimelig i sin måte å bruke energi på, så vil denne urimeligheten ikke rammer han selv, men det vil ramme alle de andre. Og sånn tenker jeg stort sett de fleste. Det er nok en gjenganger i mange borettslag, og det er også å etablere en god kultur, en god motivasjon for at alle skal spare energi er vanskelig når at du har ingen knytning mellom forbruk og kostnad. Og det er skrekkeksempler fra mange borettslag, ikke Risvolland spesielt, men der folk faktisk bruker rennende tappevann fra morgenen av til klokka 4 for å koke poteter i tappende vann. De er ferdig kokt når de kommer hjem fra jobb. Vi har eksempler der beboere, når de skal flytte, har sått leilighet til å flytte, så ringer de vaktmesteren fordi at de får faktisk ikke igjen vindua. De har ikke vært lukket på flere år, for det er veldig godt å ha på mye varme inne og lufting. Det er jo et godt klima, men det er jo fryktelig dyrt. Og når da vaktmesteren ser at disse vinduene har ikke vært igjen på mange år, så skjønner vi at det er ikke noe incitament for å spare energi for den forbrukeren. Og det vet vi fra alle andre sammenhenger. Hvis vi selv hadde hatt gratis bensinforbruk på bil, så hadde det kanskje ikke vært så veldig viktig å se på prisen når du tanker eller å kjøre minst mulig. Så at det å skape en kobling mellom faktisk forbruk og hvor regningen blir plassert, det er nok et forsiktig estimat å si at vi ville overforbruket med 15% hvis vi ikke måtte ta regninger for det. Så de to 15% er estimater, men vi har vært forsiktige. Og så vet vi at pumpearbeidet på 1 million er 6%, og det kan vi også ha to streker under svaret, for det vet vi. Så da, med nøkterne anslag, så er vi oppe i et systemtap på 46%. Det er formidabelt tall. Men vi kan jo trekke det enda litt ned, så vi kan si at i de videre beregningene så tar vi med oss et forsiktig anslag på 35% tap. Da er vi i alle fall på den sikre siden. Så skal vi se litt på vedlikeholdskostnader. Vi har tall fra Risvolland borettslag selv som viser at i 2013 hadde omtrent 1 million på vedlikeholdskostnader på rørsystemene, og så stiger det. 2017 var det 4,5 millioner, for det var et større rørstrekk av disse tre hovedrørene som ble skiftet ut, og ytterligere et strekk utbedret i 2018, og det er flere strekk igjen. Det foreløpig ikke startet noe utbedring av undersentralen. Så det kommer nok etterpå, men det er ikke ferdig utskiftet disse rørsystemene som vi kan åpne automatisk sjekke det med å ta bort. Det er ikke startet eller planlagt med utskifting av undersentralen. Men det er planlagt å bygge en ny hovedsentral. Og da må jeg jo minne om at dette Risvolland borettslag var bygget på 60- og 70-tallet. Sånn at hvis vi sier at utrustningen var ny i 1970, så har alle denne utrustningen er da rundt 50 år gammel. Teknisk levetid på sånt utstyr og på rørsystemet er jo 40 år i beste fall. Sånn at hele undersentralen S1 er planlagt utskiftet.
Den kostnadsberegnet til 8,1 millioner kroner pluss tilkobling, for denne SC-en skal bygges utenfor bygget der den eksisterende SC-en er koblet. Sånn at i tillegg til å bygge undersentralen, så må du også ta kostnaden ved å tilknytte den til fjernvarmesystemet og til sentralvarmesystemet. Så det vil nok være en 10-11 millioner som må komme bare på den biten i 2020. Senest 2021. Det er en stor risiko å kjøre denne undersentralen som er der allerede i dag, for at den er svært dårlig forfatning. Så kommer alle disse undersentralene, 20 undersentralene, og vi ser et bilde av det nede til høyre i akkurat denne sliden. Vi ser statusen, det er også fra 1970, så det er veldig gammel utrustning som du kan få feil på når som helst, og da er det veldig dyrt å klatre på ting, så da må du nesten gjøre en utskifting av tavle eller motorer eller rørsystemer. Og så har vi hele rørsystemet som er mye lengre og mer fragmentert som er i boligblokkene. De har også overskredet sin tekniske levetid. Det er mye dyrere å skifte ut det enn å skifte ut disse hovedstrekkene. Rørene er murt inn, det er ikke åpne systemer, det er som nevnt spagetti, sånn at du må i prinsippet installere et komplett nytt åpent rørsystem til 1030 leiligheter. Det er det de i praksis må gjøre, det er ikke mulig å begynne å bryte opp betongvegger for å skifte rørene som ligger der. Så har vi et element som har kommet i de senere årene, det oppstår lekkasje fordi at rør sprekker. Og da er det fra Risvollan eksempler på at reparasjonskostnaden av leiligheten, gulv og vegger har beløpet seg til 300-400 000 for en lekkasje. Så kommer rørarbeidet i tillegg. Så langt har de kunnet tatt dette på forsikring, men det er selvfølgelig ingen forsikringsselskap som vil dra med seg det i lengden når at det er ikke gjort den nødvendige utskiftningen. Da vil de peke på at dette har overlevd seg selv, og det her må dere ta på egen kappe. Nå skal vi se litt på tap, og både prosentvis og hva som kan skje, og da skal vi se litt på kostnader knyttet til systemtapet. Hvis vi tar total energiregning for vannbåren varme og tappe vann på 16 millioner, og så tar vi 35% av det beløpet som vi har da, som et forsiktig anslag har estimert som tap pluss sløsing, som gjør at de ikke har motivasjon til å spare selv. Da kommer vi på 5,6 millioner kroner. Resten er da det faktiske energibehovet. 10,9 GWh, eller rundt 10,4 millioner kroner. Det er det de har brukt for, men de betaler 16. Tapet, hvis vi tar tapet pluss vedlikeholdet som er knyttet til dette vannbårne varmesystemet og sentralsystemet, og da er vi veldig forsiktige når vi sier 4,5 millioner, for at vi vet jo at den nye undersentralen koster, og vi vet at det er formidable kostnader knyttet til å skifte ut rørsystemene i boligene. Men hvis vi tar ned dette tallet på 4,5 millioner, som var i 2017, så kommer vi til 10,1 millioner. Det er en systemkostnad knyttet til å forsyne beboerne med den energien de faktisk har behov for. Systemkostnaden er da like stor som det energibehovet de faktisk har. Det er verdt å tenke på. Og kalkulerer vi også faktisk pris for fjernvarmen, så ser vi at det de har behov for er 10,97 GWh. Så det blir 1,45 kroner per kilowattime. Det er litt annet enn når du oppgir, når fjernvarmen selv oppgir hva er prisen. Tar du med tapene her, så blir det atskillig mer. Da må vi begynne å gjøre oss en refleksjon. Systemtapene er like stort som energibehovet. Og starten for dette Termflex-prosjektet var jo å se på fleksibilitet, det ligger i ordet. Vannbåren varme her på Risvollan er det vannbåren og varme er generelt trege systemer, og det, på Risvollan er det slik at det er ingen måte, det er ingen måler og ute, det er ingen aktuator, og vi kan ikke styre der, vi kan ikke tappe ned noen ting, for det er så tregt, og det har sånne konsekvenser for mange, at det er en begrenset styringsmulighet. Med tanke på energifleksibilitet, som er et moderne begrep, at du skal frigjøre energi til bruk andre plasser når det er nødvendig, så kan vi heller ikke gjøre det, for det her står og går, og det må stå og gå. Så kan vi se på å bruke fleksibilitet med hensyn på pris. Det sies jo at når strømkostnaden
skyter i været, så det fint å ha enten vedfyring eller vannbåren varme. Men opplysninger fra Statkraft Varme at de justerer prisene på vannbåren varme i takt med strømprisen. Så det betyr at for forbrukeren det ikke nytt, altså den har ingen mulighet til å koble over til bruke mer oppvarme fra fjernvarme hvis strømprisen øker. Det samme pris. Så du har ingen brukerfleksibilitet på det her. Teknisk levetid på rørsystemene er overskredet. Store utskiftningskostnader på grunn av dårlig struktur under byggeprosessen, som jeg nevnte, det spagetti. Og det ikke lenger mulig å få dekket lekkasjer på forsikringen. Jeg har nevnt størrelsen på kostnader til lekkasjen allerede. Hvis vi tar 10 millioner, som systemkostnaden hvert år, og ser hvor mye og stort lån kan du betjene med 10 millioner. Så du kan låne i et raskt anslag, en enkel kalkulasjon, 160 millioner, med 3% rente og nedbetaling over 30 år. Det ikke nok til å skifte ut rørsystemet. Så det vil være en kostnad knyttet til det. Hele elektrifisering, vi har fått priser og anslag på elektrifisering av leiligheter. De ligger på 45 000 per leilighet. Det innbefatter 8 kurser og 8 nye panelovner, kontaktorer og sikringsskap og opplegg for varmestank. Hvis man skulle komme dit, så ligger det på sånn ca. 50 000 per leilighet. Hvis det mulig, hvis det praktisk mulig, og det vil gi tilstrekkelig at inntakskablene er dimensjonert nok for å kunne elektrifisere, og det ser det ut som de er, så vil da en hel elektrifisering av alle leilighetene har et prisanslag på rundt 50 millioner. Det er jo langt innenfor det lånet du må ta opp, så da kan vi halvere, og vi kan virkelig spare penger fra år 1 når du starter med elektrifiseringsprosess. Skal vi se litt, hva kan man faktisk gjøre? For det, jeg tror det ikke er så mange som vil tørre å ta sjansen på å elektrifisere alt uten at du har bedre tall og bedre, at du har større sikkerhet rundt de estimatene og de effektene og de tiltak man foreslår. Men under sentralen som har navnet H2, det er Blakeløyhøgda 2, 4, 6, 8, 10. Det er den som er best egnet for å gjøre evaluering og gjøre forsøksprosjekt. Det står en ring med US og en pil. Under sentralen er installert i garasjeanlegget under Blakeløyhøgda 2. Sånn ser geografien ut i akkurat dette området. Vi har da energimålere på tappevann på H2, og vi ser i figuren 6.1 så ser vi effektuttaket på timebasis for tappevann på H2, og i figur 6.2 så ser vi forbruket på døgnoppløsning. Og vi ser da at dagsbehovet for tappevann i de Blakeløyhøgda 2-10, så ligger dagsbehovet på 600 kWh. Og det kontinuerlige behovet, ser vi fra figur 6.1, ligger på mellom 20 og 30 kWh, og enkelte timer opp til 40 kWh, og noen få piker opp til 60 kWh. Sånn at effektbehovet der for å kunne levere energi innenfor en time er 60 kWh. For å se på tappevannsproblematikken i seg selv, hvis du prøver å unngå, hvis du skal stoppe alt tap og alt sirkulasjon på sommerstid, så kan du sette inn vannakkumulator, store varmvannstanker. Og da må vi finne ut hvor store skal disse tankene være, og hvilken effekt skal de ha. Effekten har vi funnet, det er 60 kW. De kan i prinsippet bare elektrifiseres med varmekolber. Da har du en veldig god test for å se om du kan da forsyne elektrisk energi direkte dit og unngå alt det tapet som går fra S1 og til USA. Gjennom sommerstid. Da får du en mye bedre punkt energi enn du har i dag. Hvis vi benytter, eller la oss senke temperaturen i primærsløyfene til 25 grader, som er det de sirkulerer på sommeren, og da får vi ut 10 kW, og vi har en restpeak på 50 kW, som må forsynes til disse tankene. Så om vi har grunnvarme fra det sirkulasjonssystemet som allerede er der og har varmestanker med 50 kW, så klarer vi å erstatte den energien som tilføres og det som tapes i dag. Vi regner ut størrelsen på tankene, 700 liter, og hvis du strekker det over 2 timer effektbehovet, så klarer du det med 350 liter. Det er ikke så store tanker.
På lang sikt så vil det jo være fornuftig å ha en varmepumpe der, luftevann varmepumpe, og skal vi være riktig så energiflink, så setter vi på solceller som, med en omformer som gir strøm til varmepumpa. Da har vi fått benyttet av det som vi kan av moderne lokale energifangst. Så denne Termflex-studien har satt finger på en god del problemstillinger rundt sentralvarmesystemet. På Risvollan spesielt, men det er jo det største norske borettslaget, og det er ganske gammelt. Sånn at dette er nok en problemstilling som kommer i ganske mange borettslag framover. For å få mer eksakte svar og få mer kunnskap og få virkelig kunne komme med anbefalinger med et sikrere estimat, så foreslår vi å helelektrifisere minimum 3 leiligheter på H2. Hensikten er å teste om det er en tilstrekkelig løsning, om det er dimensjoneringen på de kablene som er der er nok, og om sikringskursene inne nok. Vi har selvfølgelig gjort estimater i forkant, så det tror vi, men det må prøves. Så vi må ha virkelige tester som blir proof of the pudding. Og så kan vi akkurat for H2 så kan vi sjekke om det å skape et incitament har effekt. Vi kan montere energimålere til hver leilighet i H2. Men det er også den eneste blokka på Risvollan der det går. Så om vi får gode svar på det, så kan ikke det videreføres. Men det vi kan videreføre, det er å måle og isolere hver blokk. Vi kan finne ut hvor stort energibehovet er i hver blokk. Og da har du kanskje 10-20 leiligheter i blokk, og da er det omgjort å se, gir det godt nok incitament hvis energiregningen blir plassert blant de 10 og ikke blant de 1000? Så vil man se om det vil være nok til å få en slags intern motivasjon og en konkurransedynamikk som gjør at man får ned forbruket. Punkt 3. Vi kan prøve en løsning for å redusere tappvannsproblematikken, spesielt på sommerstida. Og det første, og det billigste, og det enkleste og beste alternativet, det er å sette inn varmtvannsakkumulatorer med ren elektrisk forsyning opp mot 60 kW. Og så kan vi bare ha kraner som switcher inn og ut fjernvarme- eller sentralvarmesystemet. Så da er det lett å koble det inn igjen dersom det har for liten effekt, men vi kan koble det ut med 2 kraner og 700 liter vanntanker med 60 kW. Så finner vi et svar på om det er mulig å unngå dette store tapet som er i forbindelse med tappevann på sommeren. Funker det, så er det lett å utvide til varmepumpe, så lufter vann varmepumpe. Så med H2 som labsite, så kan vi testgjøre ulike scenarier gjennom året, og da til slutt komme med et mye bedre anslag for gode løsninger og hvilken effekt de faktisk vil gi. Så da kan det jo tyde på at fremtiden faktisk er elektrisk. Det var siste sliden, og da åpner vi for spørsmål. Ja, det ble mye termisk energi, og jeg regner med at kanskje dere som sitter og hører på er eksperter på det elektriske. Er det noen som har noen tanker rundt det å konvertere slike gamle termiske anlegg til elektrisitet? Noen spørsmål? Det er bare å gripe ordet hvis det er noen som har noen spørsmål. Når det gjelder den termiske infrastrukturen fra 70-tallet som er 50 år gammel, de oppgraderingene som må til for å få det elektrisk, det er jo 50 år gammelt elektrisk også. Har dere noen tanker om hva som må gjøres der i tillegg til å sette inn elektriske ovner? Har du noen tanker om det, Ulf? Det er jo gjort en del oppgradering på den elektriske siden allerede på en del leiligheter. Der har de skiftet ut gamle kryssikringer selvfølgelig, og de har sett på dimensjoneringen, og de er oppe, har 40 ampers sikringer på inntakskursene. Så en del sånne inntakskap i leilighetene er allerede oppgradert. Gratt.
det andre utfordringer som en ser med å begynne å konvertere et så stort borettslag til elektrisk løsning? Skal tenke beboerne om det her, for eksempel? Har du fått noen tilbakemeldinger på det? Så langt ikke, men det er jo, NTE har jo da, i tillegg til et arbeid vi har gjort nå, så har de jo klargjort for elbil-lading i disse garasjene. Det er klargjort for 770 ladepunkter for elbil. Og det er jo et ganske stort energiforbruk som skal dekkes fra det området. Og da snakker vi om problematikken rundt forsyning av elektrisitet til området. Det som er gjort i praksis da, det er at dette er jo i Trønder Energi sitt område, så der har de lagt nye inntak i alle disse garasjene som skal ha elbillading. Så der er det faktisk allerede lagt til nye fordelinger fra trafokioskene og inn til blokkene, for å ikke belaste det eksisterende eller det opprinnelige elnettet mer enn det var. Sånn at vi har jo fått en mye større kapasitet inn til disse blokkene i dag enn det vi hadde før dette arbeidet startet. Ja, det noen som har noen andre spørsmål? Det vel kommet en sånn chat-spørsmål her. Jeg kan ta lest opp, og så kan Ulf svare. Vil det være sannsynlig at fjernvarmesystemer bygget i dag har tilsvarende tap som i Risvolda borettslag? Med hensyn på at en del steder har tilknytningsplikt til fjernvarme der det er fjernvarmekonsesjon. Vil ren strøm være bedre energimessig? Det er klart at det, som vannbåren varme i rør, det er et større tap enn det i en elektrisk overføringsledning. Men jeg tror nok at de vannbårne varmesystemene i dag er vesentlig bedre enn det som var bygd for 50 år siden. Det vil det være. Og det vil være bygget også sånn at det kanskje åpner systemer og systemer der du kan få tilgang til rørene. Det var du ikke på Risvolda. Der var jo alt muret inn i betongen. Det som er jo nytt i forhold til de tankene og de vurderingene og de mulighetene man hadde på 70-tallet, det er jo at vi har fått mye mer fokus på lokal energifangst. Vi ser jo her på en mulighet der luft-til-vann-varmepumpe kan være med på å gjøre et løft på energien på undersentral nivå. Det var jo ikke noe man hadde muligheten til på 70-tallet. Og så vet vi det at det er 10 ganger dyrere å øke temperaturen i et vannbåret varmesystem enn det å øke sirkulasjon. Så det å sirkulere med et lavtemperaturanlegg og så løfte energien og varmen, temperaturen på mye nærmere forbrukspunktet, er nok en mye bedre løsning. Så både teknisk infrastruktur og tekniske løsninger på et vannbåret varmesystem vil være vesentlig bedre i dag enn det som var på Risvolda når det ble bygd i 1970. Problemet er at det er det som er der. Så de må gjøre en ny investering, og da må man veie den nye investeringen i et komplett vannbåret varmesystem opp imot elektrifisering og lokal energifangst. Og da er jeg ikke så sikker på at vannbårne varmesystemer kommer gunstigst ut. Så det er noen må rehabilitere gamle fjernvarmesystemer, at det er en utfordring. Det er vel også sånn at nye termiske system vil jo for det første være bedre virkningsgradsmessig, og så er det også støtteordninger for termisk varme. Så det her gjelder vel egentlig de borettslag eller de strøk hvor det er gamle sentralvarme der går ut fra. Ja, da har vi vel kommet tidsmessig til Enges her. Er det noen som vil slenge til et spørsmål helt på tampen? Det skal vel jobbes videre med det her, har jeg forstått. Så det skal testes ut nå? Ja, vi skal inn i et møte i morgen, der vi skal se på muligheten for å bringe dette videre. Og der er også både SINTEF og Statkraft Varme og NTE med som partner i den videre evalueringen. Det er veldig viktig, føler vi, at
at det blir belyst fra alle sider, og at et fjernvarmesystem, de som er eksperter på det i dag, kan få muligheten til å presentere den, det de mener er dagens beste optimale løsning, og kunne gi et prisestimat på det. I dette prosjektet Timeflex og de aktørene som har stått bak analysen, så har vi kun ett fokus, og det er å finne den beste og mest energieffektive løsningen. Risvollan er et veldig godt case, fordi at det er størst, det er gamlest, det har utfordringer som mange andre borettslag vil møte i årene som kommer. Så det er om å gjøre å finne en optimalt god løsning for disse som har et gammelt fjernvarme- og sentralvarmesystem i dag.